du noen gang lurt på hvor vi får poesien fra? Har du noen gang lurt på hvor vi får musikk og sang fra? Hvor vi får fortellingen vi synger fra? Hvorfor det noen som drømmer store, vakre, fine drømmer som kan gå videre? Så lenge sola går opp og sola går ned, månen vekst.